Jag akkurat sitter ju och bygger och huxa. Och så har vi bygger Herren om att Herre tar inn og alle så falskene få føreske King James. Hjelp tar man å skilje henne. Og så husker jeg og føler til at hatt slett ikke rødt bøen. Sannløsene til han at jeg kunne slett ikke skilje Guds år utan Guds anda. I var ikke. Det er ikke sånn at du klarar det självan utan hålla andan. Han kommer till den och hjälper där tar du bruk för honom. Nej. Skal du verkligen skilja Guds ord och öja det och äta det. Så är det således att han må hjälpa där. Inte bara hjälpa där, men han må lära det. Du måste ha han tjat, du måste vara i andan. 100%. Jeg minnes det 2003 da jeg ble enda nødt til å begynne å lese noe i Bibelen i atter. At ta vant meg vi å lese noe i Bibelen i atter, ja. Og sette meg nyer. Og hvis jeg ikke begynner i rett, har jeg begynner først og innstidlet meg og kjente god nær Arne började läsa. Men bara kastade mig ut vid min egna vite. Så kunde jag gott ha läst tvär sjöjer. Men føla mig tauman och i andan och hjärtan. Jag var inte mätt av. Jag är inte äte. Jag har läst nek år, hört nek och ser nek. Och onkel tankar du kost. Men hjärtan var stadigvæk mätta. Så minns det til at det stegger jeg også. Og bæ ordentligt. Ikke endelig til at det bæ så lunge, men det bæ ved hjertan. Harry kan ikke... Ta var det en kapitulering at det gav opp. Harry kan det slett ikke utan til. Jeg skiljer ikke utan til. Jeg sutter ikke utan til. Jeg du ikke sutter til og ut den året, selv om jeg leser kongabøkene. Harry, du ikke finner til, du ikke sutter til. Du ikke sutter nekker relasjon til nekker som helst. Utan to viser meg. Og ta skulle lese etter, hva skal Herren ta seg? Byrja forfra. Herfra som byrja forfra. Og ta lese. Og jeg ikke lese morgen 2 vers. Så følte jeg til at jeg begynte å bli metter. Og les. Og det var ikke det man skundte i seg. Nei, man tar heimann andan vi inn i seg. Og man begynte å suttje, og egene ble stør, og man gappa i og sa alt mulig. Og så er du kan skal lese kjøtt så løys, men du måste komma rett i gang, du måste hava han vitter fra byrjan av og allan veien. Ja, det som jeg sier til at du kan skott, at det er ikke til at du leser ekstremt sånt, nei, du kan skott byrja spekliga, og så nästan inte klara stäcka och läsa kött, men han antar vi och han lär det allt. Han kan gå spyta det upp. Det är ju en process som blir att köra extremt sånt i rövrige. Nå, så att jag ber nu att Herren må öppna året för dem som läser förska King James. Jag såg ju då av fallet som snackar vi. Tar vi snack om förska King James. Jeg synes ikke et uttrykk. Jeg synes ikke at de akkurat som smakka i de. Jeg synes ikke tar andalige tilstand. De var prøva og de. Det synes ikke så løsner ut. Og jeg vet akkurat hva det her er. Jeg vet hva det her er. Det tror jeg at de grinner ikke. De var prøva og de. Jeg klarer det slett ikke. Jeg har det lykka vi enske King James ut 2 måneder. Men det er akkurat som at du måst ta du lærer deg svimja, du måst kasta deg i, og du måst prøva.
Och så knappt så börjar du att få en hittling oss ner till något som formas ut där. Och här det så lösnar att det som ska formas ut där till andaligt, alltså i Bibeln, till andaligt, till hela anden som ska etablera några ting, lära dig några ting. Det är i andlig förstand. I andlig förstand det att du kommer du i näka. Du kommer du i en hel och här är inte vatten i. Du kanst inte svimma. Du kanst inte svimma. Du rönner att svimma, du rönner att göra näka som andligt vid någon naturliga skille och det kommer omkant jag gänga. Jo fyrre du sørst til at dette klarer jeg slett ikke, jo betur. Jo fyrre du vid noen hjärsta sier vi Herren, Herre, dette klarer jeg slett ikke. Du måste hjelpe meg. Ta du kommer her til, tar du klar til å byrja. Tar du klar til å byrja. Og ta kommer hele anden. Han din lærere. Han skal lære til. Han skal lære det. Og ta det ta første gongt. Og erst stidler. Og jeg sier ikke kør den høyla fra. Nei, men det er ikke til nekka innare enn tøyn høyle. Hva er innanfor det? Underbevusthøyden. Hva er innanfor det? Hjärsta. Det er nekka innanfor det høyla. Hjärsta, ande människorna. Det är hjärsta ut här. Till här du skiler, till här du höjer det som andligt är. Och så kommer det innanfra och filtrerar jöggen till hödd. Det kommer innanför dina tankar. Ut ut hödd. Det kommer inte utanfra in ut hödd. Nej. Då är det en innare fyllning som man får fram. Det är något som Hele ande må komme og fylla der svimmehilen, Kalle. Fylla der svimmehilen. Og så flyter du. Lukka som Tejera, jeg har ikke vært i Israel, men så ikke det flauta i deg havn, og der bort. Litt å lese aviser. Og flauta her. Det har jo stått litt å prøve å ta en affær. Det har råkning for at du får gjøre en affær. Halleluja. Så lykker du flyter her og leser først King James. Alle sæler, skiller hvert et år her og i. Hvert et år her og i. Og alle andre lærde, takk og lov, bob. Johannes 14, 26 i først King James. Men okkaren som halvtjanten, kvann feiren vil senda i navnemånen, han skal lære tikkun, han skal lære, vet du hva han lærer? Han er halvtjanten, han er den. Han skal lære tikkun öll ting, og føre öll ting til minnes tikkara, minna tikkun av öll ting. Kvært som helst og jeg har sagt tikkun. Det som Jesus har sagt, skulle du høyla anden, minna lærer sånne atterat, her skulle du minnast alt som han har sagt til 3,5 årene til det ginge vinen, og det gjør det der. Og han skulle lære der sanna tøtningen ui øtlen. Og det var just det som hendte, tar Kregg var på loftstoven her, inntil halvtjanten kom, og knapt så skilte der alt, det var djerver, tar det for ut av prætika, enda framme for det jødenen, som hadde dripet Jesus. Tar så mye jødene, eldste rai her til jødene, som hadde dripet Jesus, bare halvtrus dier og æren. Framme for heimen tar det stand og prætika. Øttaleiser. Halvtje anden lærte der, gav dem kraft, gav dem ratta skilning, alt ting. Og det var den østen gjør vi til. Og med og nødl, som vilja. Amen. Johannes 16:13, hvordan enn tøy han, sannløgans ande komen, han vil løya tikkun inn i allan sannløyga. He will lead you into all truth. Til at han skal ikke tale av seg sjálvun, men hvert som helst og han skal høyra, det skal han tale. Og han vil søgna tikkun ting som koma skulle, det som han skal høyra, det som han høyrer framfor Guds trøvn i himmelen, det skulle han tale. Ja. Hatt det profetiska, hatt det ande profetis, til ande Jesu, til den anden som taler vi Johannes ut av Patmos.
Og det det sørsta som blivit kanonisera, det sørsta som Guds uiblåsta varvåte år, det Guds skriva i år. Men halvtje anden enn tjåkon, han kan tala, han kan vela i okkon, men det ikke nekka som erstattar eller motsier Guds åre. Det inne i okra personliga liv, okra personliga valg, og til å verja okkon, avværa okkon, og sånn nekka. Ja. Det også slukt han talar til okkara, men det ui okkara ante, okkara hjärsta, tar vi det still, så høyra vi til han. Halleluja. 4 Korint 2, 11. Ty hver mevor kjenner luter mans, utan ande mans som ui honom. Hver mevor kjenner moina luter, utan moin ande som ui mer, moin ande til mot innasta, han vet alt om meg, moin ande. Det innanfor moina underbevissthøyd. Underbevissthøyden lukka som i middelen tøyt skil og tøyt anda til middelen her. Det er fer gibbri, men her som fer forboi underbevissthøyden, ta kjem du inn i andan, tøyt anda, menneskene anda. En ta såløys luter Guds, kjenner ånge mevor, utan ande Guds kjenner luter Guds. Så sier han, nu, vi tar finnje, ikkje anda heimsins, men andan som av gode, vi tar finnje anda Guds, og han void tar luter som luter Guds, og han bor i okkon. Nu vi tar finnje ikkje anda heimsins, men andan som av gode, at vi måtte kjenna tar luter som frukt, givner til okkara av gode. Gode giv okkon sunn anda, for vi skulle kjenna tar luter som frukt, givner okkara av gode, til at anden lærer okkon der. Men til jøkken hans år, skriva i år, så sier han vers 13, 4 Korint 2, 13. Hver jeg luter øysene vi tala, ikkje i årene som visdommer mans lærer, sagt det ikkje visdommer mans, det ikkje menneskeligur visdommer. Det visdommer Guds anda. Ikkje som visdommer mans lærer, men som halvtje anden lærer. Halvtje anden lærer. Til at her, minst lat her, han sin lærare. Berande saman andligar luter vi andligar. Du saman best. Du ryser upp om, du zoomar ut, og så først du zoomar inn nokt anna, og zoomar ut, og så saman best du til, og så zoomar du inn nokt anna. Og i Guds åre. Det det som vi gjør på enten i åsene. Så sier han, men i naturlige mæveren, til å si at det naturlige menneska, men i naturlige mæveren, teker ikkje vi loten av anda Guds. Han teker ikke vitt av men. Du kanst ikkje spela andlir vidt noen naturlige skile. Det røkker ikke mål. Du vil ikke mæt av. Du vil helst ikke lærtur. Du vil ikke lærtur sjálfur. Du det her man færa fram og en kapitulering du måst gjeva opp. Og sier vi god her, jeg kan ikke. Det ber ikke mål, det er bare trøttande, jeg orsker ikke. Og det akkurat det som til du gjørst det uten naturlige, så det trøttande. Du blir maur, du blir utkordur. Det det som suttje i falskje, at det var prøva, men det mau, og det var givet opp. Men det gjør det ikke i andan. Og da jeg sier i andan, ta meg ikke til at du skal løyde ut din egen anda. Du måst bia, og bia god, kom og hjelpa der, ta ikke med halvtje anden. 3 personer og 3 øyne som av hjørne. Han kommer til å hjelpe der. Og han lærer det. Vi tar sett av flere for, han skal lære det. Han skal lære det. Ja. Vi tar lista point her. Hver loter øyne vi tala, ikke i årene som visdommer mans lærer. Ikke, vi vil ikke lært av menneskeslig visdommer. Mannlig visdommer. Men som halvtje anden lærer. Han lærer okkon hese åren her, a skilja tuttningen ut av dem. Fyrsta natur, men i naturlig mævren teker ikkje vi loten av anda gods, til at tar honom favitska. Det naturliga menneska teker ikkje vi, det naturliga teker ikkje vi som andalit. Det naturliga naturligt. Du måste være endurfødder. Du kommer ångan til å skilja Guds år utan du er endurfødder. Du hever ikke ut her at lære det.
Ty det naturliga ut där kan inte lära det. Ty måste födas av Gud. Guds ande man taka bygg vid där. Och ta kanst du börja att lära. Men så måste du också gänga efter ty. Det vill säga att du måste ett eller annat sted, ikke langer ståle opp på at du egna vid og skil, men ståle opp på andans veløying og hjelp, og hans læring, at han skal lære det. Og ta du gonger her, og vi tunne full hjärsta lydra til at han nu ville lære seg ting av andan. Og leser du attur, og du stadigvæk ikke skiler nekka, bi så attur, bi. Det er ikke at du bare sitter og leser utan å bia. Du må bia også nu. Ja, du tar hon favitska. Og heldur kan han kjenna tor, hvor han, jo, ta naturlig meveren. Og heldur kan han kjenna tor, tog at tor andliga grøynair. They are spiritually discerned. To discern til a grøyna, og i middelen hatt og hatta, til a skilja. A skilja òsni at skilja et. A skilja hever nek vi at det hever vi til at gjøre at tunne tankar køyra, men tu vorst når du skal fære til vinst og når til høyre. Så at du endar av røttun svære, du endar ikke bare ankerstene. Nei, til a skilja. Og grøyna til a grøyna sundur. Andliga grøynair. Andliga som måste hava andan uitar til a grøyna, annars kanst du ikke. Lika så vel som skal du hugsa ut naturliga, så måste du hava en høyla som i ordan. Du kan ikke være sinnessjukur og ikke kunna hugsa. Eller være høyla deir, eller finne høyla skeia, så kan du sjuksa mør. Lika løys måste du hava andan uitar til a kunna grøyna andliga luter, annars kanst du det ikke. Så avhengig vi av Guds hjelp. Ikke bare hans hjelp, men vi kunne da slett ikke utan han. Jesus sier det også, utan vi kunne det alt sånn ikke gjøre. Men han som andlig dømer atla luter, tog vi sjølver han dømter av ongon manne. Til hver vi kjent ho herrans, at han kan undervise honom, men vi tar ho Krist, her kommer han atter til hoan. Hver vi kjent ho herrans, at han kan undervise honom, og ikke kan undervise herran. Men vi tar ho Krist, han ender nu tjeja hoan, som huksar samsværande vid hans år. Amen. Så det første Johannes brev 2. Men vi hava vers 20, men vi hava en smyrjing fra hinnen høylaja og vita ödling, but ye have an unction, en smørjelse av det svenskon. Så jeg har sagt en smyrjing. Unction til ikke anointing, til ikke langur, og ikke spesielt år. Så har vi valgt smyrjing til å svære til unction. Fra hinnen høylaja, from the Holy One, and ye know all things. Vita ödling. Kvui, tu vi hava en smyrjing. Og hva en smurdu, hva en bøma smurdu vi? Jo, vi oljo. Og hva oljan? Oljan høyla anden. David ble salvar vi oljo og takk om høyla anden ivran fra tog stund. Og så var han konkur, han salvar til kong, og sammen vi Saule. Ta i olja, ta hitt han høyla salvengar oljan kom av der. Ta dela i anden i der. Og så kunne det virke ut i embeten som tar vi salvar til kongs. Vers 22. Første Johannes 2:22. Men salvingen, her sender but the anointing, til et annet år, men det er mest det samme. Men salvingen, så er du salv, til salva. Hva er salva? Til olja. Hva gjør man ved tog? Hva bruker man til at man smyr et eller annet? Og hva er vi smurt? Jo, vi er smurt. Smurt, salvaie. Vi Guds høyla av olje, hva er det? Høyla anden. Og hva virker det? Jo, hva er høyla anden kom til å gjøre? Lære okkon. Og bruk okkon. Arbeid okkon okkon. Bruk okkon som Jesu vittner. Prætik evangeliet, vittne om han.
og bya for sjukon, kast ut et eller annet. Vi øya Markus 16, 16-20. Ja, jeg øyda hvis du ikke øyda. Jeg øyda enn, jeg har ångat i avnokta, og ferdig ångat i avnokta. Jeg øyda. Øyda. Det er tegnene som stand her, det er 5 tegnene. Så taler vi noen tungen. Og det skal legge hender at det er sjuk, og det skal komme at fyrir seg. Om det drekker nekka deilig ting, det skal ikke sækka deg. Og så vi er. Taler vi noen tungen, det er tungtaler, ja. Men salvingen som tid hava finnje fra honom vir verandi uitikkun, og tikkun tarvast ikkje at nekra mevur lærer tikkun. Tikkun tarvast ikkje at nekra mevur lærer tikkun. Men ein sånn sama salvingen lærer tikkun all ting, og sannløgje, og ongenlign, til han salvingen hon vi henne kjemur en personer som halvtjanten, tog ongenlign. Men tog må vi være lært av honom, verlig og sånn. Og ikke leser vi av Guds ord, alldøylis ikke. Han kommer ikke å lære oss noe annet enn det som han gav apostelen uppblåst og som varvått og nyskriva. Det er blueprintet. Til herfra alt vil prøva. Alt skal prøvas det av. Det noe sannhet, dette her som du sier her? Til somme tar de tåsa, så tåsa de og når ikke leser vi av Guds åre. Og det er plutselig ikke merke til at det som det sier til røyna gass og måla pukk i røver ikke. Men det skal avprøvast. Det som han sier her, det noe rett? Og det kan dømast ut fra kvarjon, jo, ut fra Bibelen, King James. Og ongenliggen, og enn ta en så hånd over larstikon, skulle tid være verandi i hånden. Enn ta en så hånd over larstikon. Salvingen hever larst. Han lærer okkon. Amen. 17 Korint 8, 20. Ty at allar Guds fyrjåtaner ui hånden, det vil si, ui Kristi, ja, og ui hånden, amen. Gode til durdar vi okkon. Nu han som grunnfester okkon vi tikkun, ui Kristi, og hever salva okkon god. Han vil salva okkon. Og hatt er, tar man kommer ut i at her, så skal man hava viteskil. Andlet viteskil. Jesus Kristus hin salvaje, the anointed one of the Lord's Christ, Herrans Kristus, hin salvaje. Meshiach. Og at Meshi, av hebraiskun, det mest østene, at gnutja salvoi, Meshiach, det mest IAH, Meshiach, IAH, det et Guds navn. Det stender i Solomon, J-A-H. Og IAH, det det samme, det vil Meshiach, det mest Herrans salvai. En salvai tja J-A-H, en salvai tja Jehova. Men og Jehova ikke det samme navn jeg lukker, men det er 2 navn tja gode. Ja. Men så han salva okkon. Men det gjør ongan av okkon til hin salva i Herrans. Vi skulle ikke kalla kon annan hin salva i Herrans, men vi drar öll salva i. Så eller så. Vi ikke salva i, så kunne vi ikke skilja, så har vi ikke Guds anda ui okkon, til at vi salva i, mest til at vi finner av Guds anda ui okkon. Han vil givi okkon av sunn anda. Og vi drar førfyrir, vi behøver å være kristin, til at han vil givi okkon av sunn anda. Johannes 8:12, men så mongon som tog ut i honom, til torra gav han mått. To them gave he power, mått, at gjera sinnergods, du måst få en kraft, at vera sonergods, at vera et godspaten, at vera en soner så gode. Hvor han kraften, jo til hele anden du fart ute. Til torra gav han mått at gjera sinnergods, enn ta til torra som tryggva av navn hansara. Til at han salva okkon til ikke mer, ikke minne enn just dette. Og i 1. Johannes 4, 13. Her vita vid at vi dvöljast i honom,
og han og okkon. Av tog at han vil givi okkon av sunnun anda, her stender anda vid stauren. He hath given us of his spirit. Han vil givi okkon av sunnun anda. Vi da finnje, altså, ta vi bliva endurfødt, okkar ande bliva livande, ta kjemmer hele anden og blæser ui okkon. Han andar ui okkon fri ærefer. Han andar ui okkon, han andar ui hin fyrsta Adam. Ta altså, og god andar inn i hansara næsar lufsandan. Og han gjør det en livande sval. Ta anda i god, og ta andan til lufsanden, han har vi døll. Men ta du blir endurfødder, ta andar gods ande ui til fri ærefer. Og du farst av honom. Det som ta bor ut der, til det andlige endurfødda menneska, til født av gods anda. Til en parster av honom, det kommer ut fra honom. Og det gjør at du kan relatera, akkurat som du naturliga menneska, det kommer ut ur pappadun. Om du vill eller oj, du kommer ut ur snjalldraren av pappadun. Det er så altså. Inn i mammuduna, og så kommer du ut igjen fra. Videre du kommer, altså, akkurat andliga menneska, endurfødda menneska, kom ur Guds anda. Og så kunne vi relatera til han. Men vi akkurat anda, vi da finnes av Guds anda. Og utan han kunne vi ikke. Utan han, hvis vi bare geng ut den naturliga, så kunne vi kunne ikke skilja andelige ting vi akkurat naturliga vite. Det anda naturliga, det teker ikke vite som av Guds anda. Men så stendet det vi da finnes ho Krists. Det en hoer som undergiven andan. Det en hoer som lærdur at hugsa så som anden er lært. Men du er blitt lært først i hjertan og andan. Og så tun hoer, han er blitt opplærdur. Men det er ikke baseret i tunnen hoa, det er baseret. Det er sitt hus, sitt støye, og i tunnen anda. Det er her i Herren bor. Johannes 1:23. Jesus sværa og sier vi han, om en mævur elsker meg. Han vil varvøyta årmøyne, og fægermøyne vil elska han. Og vit, hvor vit, god fæger, god sonur, vil jeg komme til hansara og gjera okkara bostad tja honom. Hver teker han bygg? Du hødde? Du larsun egg? Nei. Utun hjärsta. Utun anda. Så du tar vi säga tunn anda og tunn hjärsta, så er det egentlig det samme. Her inne. Ja. Amen. Thomas Hossar om her at Jesus Kristus er hin salvaie. Hin salvaie. The anointed. Og vi er salvaie. Vi er ikke hin salvaie, men vi tar finnes han hever salvåken, stod her i 17 Korint 8, som vi løser Johanne. Så er det 8 år som lyser et her, og almindelig vel, til Johannes 8:16. Og av hansara fytling heva vid atler finnje. Av hansara fytling heva vid atler finnje, og til nøye fyre nøye. Ja, vi da finnje av hansara fytling, til å si, og i hånden bor öll fytling godhødsins ligamlige. Stendur, halte stendur i Efesbraven. Og i hånden bor öll fytlingen av godhødden ligamlige. Til å si at Jesus Kristus kom god og kjøttet. Men så er det til at så er vi kommet inn i Krist, og vi da finner ikke av hans fytling, av hans anda, løser vi til her i Johannes. Og her leser vi til Johannes 8:16, av hans fytling har vi finner ikke. Altså, han er fylltur vi goddomnen, altså og ligamlige, ja, og i hånden bor et fytling godhødsins ligamlige.
Og av hans fytling har vi finnet av hans anda, av hans løyve, av hans kraft. Det gjør ikke okken goddommelig, men det gjør okken til godsbød. Og det gjør okken for at være godsbød. Men så mange som tog med til honom, til torra gav han mått at gjerast sine gods. Du har bruk for kraft, du har bruk for en fytling av gods anda for å være godsbød. Og det er det som du først har du blivit frelstur. Da blir du innsiglar ved hellig andan. Men så kan du vekse ut hui, og du kan oppleva til at bli filter møyr, bli filter ved hellig andan. Du kan oppleva til at hans kraft kommer i vid det, du føler det som et kraftfelt om ditt hødd, eller om dine hender, om ditt likam. Og så kan hellig anden løya det til at bia for folket, i mist. Og så at det er flere sti som du kan oppleva. Ja, men det som vi tås om i morgen, det er at vi kunne ikke skilja ting som av gode vi akkurat naturliga vite. Men så det også til at prøv å lese enske King James eller føreska og kanskje ikke skiler måle ui her. Men sjølt her kan anden hjelpa der, men det øysne til her og to koblar til vid og skil til. Hvordan du først? Jo, du lærsta. Og hvordan lærte du dankst? Du lærte det i skolan. Og du hørsta, du brukta. Hvordan du til enska du doer? Jo, du hører den ikke, og du har lust etter du, og sett inn ut, og du lærst av i tøyene. Hvordan kan du lære ensk og førsk King James? Ja, men det vi brukerne. Og da jeg begynte å lese ensk og King James i 2006, da var det imist som ikke skilte i her. Det stod ikke mye imist. Men tar båstøynene, tar blir ruttleir av en, og vi tar til sett meg ut da. Jeg fann en King James Dictionary ut av netten og Noah Webster's English Dictionary fra 1828, han brukt i østene. Og så fikk jeg en åraliste østene fra Amerika vi 600 åren, King James åren som ble utgrøyna i. Og så har jeg brukt henne i 2 år og slige sin opp. Så skilte jeg knapt i alt. Men det var ikke utan at jeg måtte kobla mot egna videoskil til øysene. Det vil si at det er naturlig at det må fylja til andalige. Det andalige må være fyrst. Men du slart ikke det naturlige ut. Du korder ikke ut i råkningsstasjonen og bare at du var korda vekk. Nei, det må kopplas til øysene, men det heila kviler ikke at du. Heldur du det at det kviler at du, så kommer du omkan ved. Så stendt du sted. Men søker du Guds hjelp, Guds veløying, søker du han som kan lære det, og byr han, og først han, og han kommer til deg og lærer det, ja, så har du fætter rett endan, og så kan du lære alt. Han lærer det. Halleluja. Ja. Halleluja. Janus 6, 16 og 18. 16 og 16. Fra 15. Fra 14. Janus 6, 14. Nå og mye hattøyene for Jesus nyan i tempelet og fralærde. Og jødene undravust, sier han det. Hvordan kjenner hesen med vår bøkstaver? Her var han det aldri lært. Dette var en avlærde med vår. Han ikke sitter vi føtterne til at de lærte, til at de skriftlærte. Hvordan dår han nekka som helst? Han har ikke lært bøkstaver, han har ikke lært å lese, som han sier. Han har ikke gynnt å lese, til preste. Her var han det aldri lært. Jesus sverar i tøymon og sier, «Min godslæra er ikke min egna. Min godslæra er ikke min, men han sier som sendte meg.» Ja.
Jesus hei vært lærdur av god fægir, òsne som menneskesonen av hjørne. Så, ja, altså, lærdur, det vil si at heile anden, Jordan, du varst, lærte han opp fra meine, som lille dronker var han øvidande, altså, det vil si, men, selv som 12 år, før han igjen i tempelet, og ta var bildsner iver hans vitskosvør. Så, men til bæg i kraft av hvor han ikke en annan person ut i øynhøytene, men øysene til at halvtjanden vær tjånen. Ja. Her sier han altså, min godslær ikke min, men hans som sendte meg. Om nekar med hvor vil jeg gjøre vilja hans Han skal vite av godslærerne hverst hun være seg av gode, eller hverst italia av meg sjølven. Han uttaler av seg sjølven, søker sin egen dord, men han søker dord hans som sendte han, hin sami sannur, og ongen euratvis ui hånden. Halleluja. Men det som jeg vil si er til at Guds ande kan òsne virka under ut her. Til dømes jeg fortalte der fyrir at det var en brennhusmauer i Fuglavir som ble frelstur. Det kallar han for kæleren. Og at han ble frelstur, så så det han ikke i nekra viker, til sier 3-4 viker. Man så han slett ikke. Han bare krekva seg. Onkel spurte hva gjør han, og han sitter bare og leser Bibelen. Han dår ikke å lese. Han dår ikke å lese. Han vært ordblind, onkel det dår å lese. Alice. Så kommer han ut vid Bibelen under armen og forstående i misjonshuset og helder vittnesbord og leser resten av sin løyve. Han onkel det dår å lese. Vi ordblinder, men knappt jeg dått igjen å lese. Hva var hent? God er virket under. Han må hava bygge god og åpna Bibelna. Herre, lær meg, hjelp meg. Jeg do det slett ikke. Jeg har omgående dårlig og så er god larstan. Jeg har hørt andre folk fortalt det her. At god knapt kan virka slukt under ut dem, at det knapt er færre doa. Men det er ikke åttan til at du koblar, at du øysne vilt. Det hender ikke bare og du sitter hender og faun og ønskjerst. Du måste øysne vilja nekka. Men uitui at du vilt, og uitui at du byrjar, så skal tutt alid ikkje vera tuin holdlig armur, men tutt alid skal vera Guds kraft og Guds holdje ante. Så skal du nok lære. God sikten til tess. Amen. Ja, nu sier Jani at Jesus, da han kom, så hei han òsne bruk for hele andan. Og det måste skilja, altså jeg vil lukka utpensla til at det sier ikke for at minke om Jesu Kristi goddomleika, hver han som den evige personer han hver han var i himni og han gjør det et småbad, men han var et småbad. Han ble født som en småbad, som menneskesåneren. Og hei ta bruk for andans hjelp og opplæring til å bliva til han som han skulle bliva som mevor. Og hei bruk for at hele anden kom i seg. Selv om han vær og er alltid andre personer ut i øynøyden og god, så som mevor, som føtter som mevor, hei han bruk for hele anden. Vi leser her i Jesaja 11. Og det skal komme fram og en språte ut ur stammo Usais til pape Davids. Stammo Usais. Og en grøyn skal vaksa ut ur råden hans. Grøyn ved stauren til tusen personer. Og ande herrans skal kvila opp hjá honom. Ande visdoms og vits, ande ras og kraftar, ande kunnskapar og øtta herrans. Ande herrans. Og skal gjera han av kvikkun skile ui øtta herrans. Kvikkun vi tvøymun kva vi vilja. Ikkje av kvikkun skile,
Nei, kvikkun. Det vil si han skal kvikka han opp. Du kjenner til det uttrykket, at kvikkast. At kvikkast vi, til at bliva vetjen, til at bliva kvikur, men ikke bare kvikur, men forstandande, fullur skile. Og skal gjøre han av kvikkun skile i øtta herrans. Hvor skal gjøre han? Hvor han her? Jesus. Hvor skal gjøre han? Og skal gjøre han? Hvor skal gjøre han? Andi herrans. Til ta Jesus kom og vaks fram av stam og Israels, han er sonur Davids, ikke nøyd. Han er hentan grøynen som vekser fram. Andi herrans skal kvile på honom. Til at han salvaur. Hin salva i herrans. Men andi herrans skulle gjøre Jesus av kvikkun skile. Det vil si at andi herrans lærte òsne Jesus. Kvikka han opp. Det var stimbra han. Ja. Du skiljer hva det snakker om, va? And the Spirit of the Lord shall rest upon him. Okay, til vers 3. And shall make him of quick understanding in the fear of the Lord. Her har ønsmen et uttrykk også to quicken, til at livande gjera. Det vil si stimbra. Make him of quick understanding. Gjera han av kvikkun skile. Og i øtta herrans. Så høyla i anden stimbra og lærte Jesus tog han ved baden. Alla han oppe etter. Og gjør det han klarer han til det som han skulle til hans tjenest. Så har vi da Lukas 2:4 om Jesus. Og badene vaks og vær størst i anda, vær vi edd. Badene vaks og gjørdest bløyv, vær vi edd. Bløyv størst i anda, fylter vi visdømme. Og Guds nøye vær oppi av hånden. Hette han som baden, du varst da? Fylter vi visdømme. Men hvor lærte han som baden? Du har det anden. Det er ikke først baden må lærast og få å vite at varst. And the child grew and waxed strong in spirit, filled with wisdom, and the grace of God was upon him. Ja. Så ta i kjolt Jesus ta han kom som mævur, menneskesåneren, hei bruk for halve andans hjelp og læring, så har vi det så sannelig øysene. Hvordan vel var Jesus så lærdur ta han? Ta han byrja på sina tjenest, og vi kunne spyrja til han. Sette døra nærkant i fastan, vunnet døra nærkant i ånen, han var ønsumadler i møte ødlen jødonen her. Sette døra nærkant i fastan, finge døra han a snava i året talo, ikke øyna fyr. Og sjalt som 12 år gammal vid det langt netta, så fører han igjen tempelet. Nå foreldre hansara fører til Jerusalem, kvørst år vi omleipshattøyna. Og ta han var 12 år gammalur, fører til nian til Jerusalem etter venjo hattøyarinnar. Og ta i til at fullførst dejanar, som til vendu attur, dvalde badne Jesus etter Jerusalem. Og Josef og maur hansara, visste vi ikke av til, legg mest til Josef og maur hansara. Hon var maur hansara, men Josef er ikke papi hansara. Du sender Josef og maur hansara, visste vi ikke av til. Men tei haldandi han at hava veri i samleginum, fera avst og en dagsfer, og tei søktu han mittlun skilføks, sunds og kunninga. Og ta i tei funnu han ikkje, vendu tei attur til Jerusalem, søkjandi han. Og tei berra, at etter trudjar deir funnu tei han ui tempelnum, sidande mitt mittlun læru morstarana, bægi høyrande tøyr og spyrjande tøyr spurningar. Han spurte tøyr spurningar som 12 år gammal. Og hørte tøyr alle tøyra lærdommer, tøyr kunne sitte her og snakka, og tåsa vi han om disse ting som vi kom av Guds år, vi kom av Gamla testamentet, David, Moses, Leuna og alt høyla profetiene, profetene. Og han visste det alt, og han kunne spyrja tøyr spurningar som 12 år gammal. Hvor gjørst han før han fyrir tøy? Men han lærte opp av månen, han lærte opp av Hellig Andan, fra bandsbøyne av.
Og atler som hørte han, var offarner iver hans vitsko, og svør. Atler som hørte han, var offarner, bilsner, iver hans vitsko, og svør. Og 12 år gammalt bad. Ikke gikk i skole en gang. Ikke lærte mannavisdom, lærte av Guds anda. Og ta det sau han egva hos teg. Og mauren sier vi han, sonur, hvor hever du såles færre vi okkon? Så i fægir tøyn og hava søkt til Sirjan. Hun kallar Josef for fægirsøyn. Hva sier Jesus? Han rettar på henne bøyna veien. Og han sier vi teg, hvordan det at du søkte meg? Visste du ikke at jeg må være gjerning fægirsmunds? Så han evnoktar Josef som fægirsøyn. Han tar som god som fægirsøyn. Jeg må være gjerning fægirsmunds. Og de skilte jo ikke framsøgnene som han taler vidt deg. Og han får oma vidt tøymon og kom til Nazaret og var undergiven i for tøymon. Men maur hans var vått i alle disse framsøgner i sunn hjärsta. Og Jesus tog til, hva er mest å taka til å veksa. Jesus tog til i visdom og vokstre. Så han måtte veksa til. Sjåvan det måtte han til. Men han vaks kjøtt, og hva var det som stimpra han? Det har vi lyse. Vi hørte det her. Tja Jesaja 11 i Janne. Han skulle gjøre han av kvikkun kile. Han gjørte han av kvikkun kile i øtta herrans. Ja. Og Jesus tog til og i visdom og vokstre, og i inte tja gode og månen. Amen. Så er du, utan mån Jesus menneskesåneren øysene, så måtte han genge gjøk noen luknande ting som skulle bonast og veksa. Altså, hva måtte Jesus ut av oljefjallet eller olivenfjallet kvart kvalda bia? Hva måtte han til? Pjødst han til? Pjødst han av bia? Og måtte han fasta ångte til han skulle gjøre støvel under? Ja, han sier det, hette slei fyrir ikke ut utan vi bønne først. Og vi synes at han ber mer enn tar atler. Så han har fyrrøyga seg til det som han skulle gjøre. Så han var altså kommet i holdet. Han var altså satt menneske. Det er for okkara skilt han gjørdest menneske. Det er for at identifisera seg vi okkon, genga seg under, at djeva seg under, at genga under det som det å være med vår. Han kom som med vår, for å genga under det og teka det på seg, teka identifisera seg vi okkon og teka okkara sinte på seg, tog måtte han gjerast med vår. Men her stendur her i Jesaja 11, altså Jesaja fra kapitel 11 og Jesaja 35, 42, 94, 11, 22, 23 og fram etter. Det eggvilja profetisk om Jesus, du finner Jesus i ørekvar verset. Her i Jesaja 11, vers 4 og 5. Herren God hever givet mer tungo torra lardo. At jeg skulle doa at tala et år ui tui, til ui edd, til hansara som utlikvaver. At tui, at a word in season, altså at tui, et år ui tui, til å si at akkurat til tuina, akkurat til rett året til rett tui, til hansara som utlikvaver. Han vekir morgun etter morgun. Det vil si at God fægir, God hallig anden, Herren God vakte Jesus morgun etter morgun. Han vekir mot øyra, til at høyra, ans og tar lardo. Det vil si at Jesus han vaknai, og så ber han, og så kom han, så hørte han fra hallig anden, og hallig anden sier honom, lærte han, og gav honom. Herren God hever åpna mot øyra, og jeg var ikke mødresen, og jeg heldur vendi jeg av sted til bekar. Så stendur bøynløs som Jesus her, jeg gav mot bek til slåarenar, og mine kinnar til torra som slitu av hare, hette tar jeg var tidsin, og bardur, tar røytu han, tar slitu sjekk av honom, mine kinnar til torra som slitu av hare, det vil si, jeg sier sjekk, tar hala og tar røytu sjekk av honom.
Jeg fjallte ikke mot anlitt fra skam og spyting. Tar spytte jo av han, skjønner ut. Det sagt i ensko. The Lord God hath given me the tongue of the learned, that I should know how to speak a word in season to him that is weary. He wakeneth morning by morning. He wakeneth my ear to hear as the learned. The Lord God hath opened mine ear, and I was not rebellious, neither turned away back. I gave my back to the smiters, and my cheeks to them that plucked off the hair. I hid not my face from shame and spitting. Ja, så her sørst du det. Jesus, da han kom som menneske, som var han øyne avhengig av Hellige Andan. Han var avhengig av Hellige Andan. At Hellige Anden skulle stimple han, styrke han, lære han opp. Og vi vil kjenne til det at Jesus ble døpt, da kom Hellige Anden i hverandre kraft. Men, eller ta kom han i hverandre, og til til kraft. Men hva gjør han via? Jo, han løyer han ut i øymørsene. Jeg vil først av djevelen og 40 dager, 40 nætter. Så at selv om Jesus var godkommende kjøttet, så måtte han som menneskesåner, som mævor, som menneske, røynast. Men vi vet det jo, han sikrer. Han fatt slett ikke. Og kvært, det som før Adam miste, det vann hin søtten i Adam. Han ble frøst av just så mot trimon frøstingen. Egnada list, holdsens list og lufsens dramblete, som stender om 1. Johannes brev 2, 15-16, og i Genesis kapitel 3, der så mot trutja frøstingene og Jesus sikrer. Og ta stendet om han at han kommer i kraftandans. Ta kom han i kraftandans inn i Galileo, og ta begynner han å gjøre under. Halleluja. Men det var vi Hellige Andan. Det var vi Hellige Andan. Og det er det også ikke okkur. Halleluja. Amen.